Ja, i dag tenkte jeg vi skulle prate om den her. En liten nyskapning. Kommer i en liten søt boks. Skal fortelle først som sist at det her er kloneversjon, faktisk. Kjøpt hos Fastec. Så vi tar en titt. Som sagt, Velocity. En helt ny, unik dripper. Spør du meg, har jeg en del nyvinninger som nødvendigvis ikke er sett før. Men nok om det, vi tar en titt. Her er den. Fullstendig stengt akkurat nå. Kommer som sagt med en liten goodiebag med 4 små allongskruer, eller umbraco-skruer, eller hva vi skal si for noe. Nøkkelen kommer her sånn. Bitteliten. Det kommer en overgang til en 50 eller 510 driptip for å sette i toppen. Vi skal se på det. Og så kommer det en wide bore sak her sånn. Dripper, ja. Litt spesiell den her. Den er skrubar, den her på toppen. Sitter en liten O-ring også for å forsikre, og skrubar. Så vi plukker den rett og slett i biter. Det som gjør den her litt spennende er at når du begynner å skru opp, så begynner luftehulla å dukke opp i slotten her sånn. Det gjør at du kan stille fint på veldig mange måter her. Det er også noen små luftehull rundt, som enten du kan velge å ha åpen, eller delvis åpen, eller stenge helt. De er det mange av, 6 stykker. Er med på å kjøle lufta litt og skape litt ekstra oppsug, om man kan bruke et sånt ord. I alle fall tar vi av toppen her først. Det skal si, klage litt på klonene også. Jeg var nødt til å bytte den O-ringen som satt her sånn. For ellers så var den forferdelig løs. Den topp-cappen her sånn. Så ser vi da at på de små øvre så er det da spalter som gjør at desto mer du skrur, desto følger den spaltene oppover, så du får luftinga. Og så her, som jeg sa, har vi de slottene til lufta til rett inn på coilen, som du også ser inni her sånn da. Skal vi ta med? Oi. Sorry for det, folkens. Nå sitter en coil i den her allerede. Jeg har ikke plukket ut den. Men her har vi jo resterende. Som du ser. Veldig spesiell design. Så det som er kanskje mest spesiell, og det er selve dekket. 2-postdekk. Om du ser, så sitter da hullet til coiltråden over hverandre på den måten her. Det gjør det, spør du meg, forferdelig enkelt å få sentrert coilen midt i. Du har god åpen plass, så når du dripper midt i senter, så havner jusen din rett ned på bommen som ligger da i bånd her.
som sagt, gjør det utrolig enkelt å bygge. På den her sånn, så sitter da, det er plussposten. Jeg vet ikke om du ser det, men det sitter en liten isolator her sånn, som beskytter plusspolen mot resten som er minus. Litt usikker på det på en klone her, hvor lenge det her vil vare. Jeg kan også si det at plussposten var og er litt løs, som heller ikke var veldig heldig, spør du meg. Litt misfornøyd med skruene, de gikk i stykker med en gang. Umulig å skru på det her nå. Sånn at finner jeg en Velocity original til riktig pris, så blir det en sånn, ingen tvil om det. Men i alle fall, vi skal ta og veke opp den her og få den sammen. Så kommer jeg tilbake og på opptur, tenkte jeg å si, oppe, og så tar vi og damper litt og ser hvordan han er. Ja da. Den sparker, og jeg er fullt over den. Det skal du liksom utnytte den her fullt og helt, så er du i hvert fall nødt til å ha riktig jusen. Det har jeg dessverre ikke helt nå. Det er på vei. Men den sparker godt. Og den gir jo damp i mengder om du klarer å dra ned skikkelig. Akkurat nå så klarer ikke jeg det, det skal jeg love deg. Han blir i hvert fall med bilden som er nå, så blir den jo forferdelig varm. Men en litt moro sak å ha. Men jeg vet det at jeg hadde nok blitt, nå når jeg har fått brukt den en stund, så hadde jeg nok blitt langt, langt mer fornøyd med en original Velocity. Det er ingen tvil om det. Ja, det var alt jeg hadde akkurat nå. Vi ses snart igjen og opp med dampen.